Det var i 09.30-tiden samme morgen at politiet fikk melding om at en kvinne var funnet omkommet i et hus i Røyken sentrum. DRM24 får opplyst at saken er under høy prioritet, og at politiet jobber med å få kontroll og oversikt over hendelsen. Krimteknikere fra politiet i Søndre Buskerud innledet søndag formiddag undersøkelser på åstedet. Senere søndag ettermiddag får Drammen Dag 24 opplyst at en nær slektning er pågrepet og siktet for drap. Den pågrepne, en mannsperson, skal være innlagt på psykiatrisk sykehus for behandling. Den avdøde kvinnen ble søndag ettermiddag sendt til Rettsmedisinsk institutt for obduksjon. Politiet vil foreløpig ikke svare på hvem som fant kvinnen, eller om vedkommende bor alene på adressen, men det skal ikke være tegn til innbrudd i boligen. Ifølge politiet vil det også foretas avhør av kvinnens omgangskrets i løpet av dagen for å kartlegge omstendighetene.